Tor Andreas Gunnarsen, skal jeg si, gratulerer med ny kontrakt. Jo, takk for det. Tre nye år i HamKam. Ja, det bra det. Var det et vanskelig valg? Ja, det alltid vanskelig valg. Så nå har jeg vært proff en stund og vet at det litt sånn gi og ta fra klubb og spiller. Og, men jeg trives godt her, ja, og synes det ser spennende ut i HamKam, og da vil jeg ha med å bidra med det. Mm. Ja, for du har sagt at du har lyst til å spille tippeliga snart, og det betyr at du ser potensial i HamKam. Det helt riktig. Jeg har lyst til å spille tippeligaen og lyst til å komme opp dit, og hvorfor ikke gjøre det med HamKam? Det muligheter for det her nå. Mm. Når da? ja, Når skal du skyte HamKam til tippeligaen? Nei, jeg skal gjøre mitt aller beste for å klare det, og jeg håper at det blir så raskt som mulig, ja. Allerede i år, for den saks skyld, men vi får jobbe steinhardt, ta og bygge stein for stein, som det heter, og så må vi bare satse på at vi klarer det innen kort tid. Mm. Du toppskårer av det, kollegaen. Jeg vet at du har vært en attraktiv mann på overgangsmarkedet. Mange som har, vil ha signaturen din. Kan du si noe om hvem du har vært og hvor mange det har vært? Jeg bør ikke si hvem det har vært, men det har vært en 3-4 klubber som har vært ganske interessert og har fått noen konkrete tilbud. Men nå ble det sånn at jeg trives godt her, og jeg vil være med, fortsette å være med i HamKam. Så fikk tilbud fra Tippeliga? Ja, det var det. Men du blir på Hamar? Jeg blir på Hamar. Ja, men det bra. Mm. Resten av sesongen da, hvor tror du det ender hen? Nei, det kan jo ende hva som, hvor som helst. Altså, de lagene i bunnen vet jeg kommer til å krige for å få de poengene de trenger. Og de lagene i toppen skal jo også møte de, og det blir ikke noe lett match det. Så det vi får tenke på er bare å konsentrere om oss selv og ta de poengene vi kan. Det er jo 15 poeng igjen å spille om, og hvorfor ikke ta alle? Så da kan det gå virkelig bra. Starte med Sandefjord på søndag. Start med Sandefjord, ja. Han karen som ved siden av deg her, Pål Jakobsen, han har puttet ganske mye på Briskeby før. For store sko å fylle, eller er det mulig? Jeg vet ikke hva slags skostørrelse han har. Nei, jeg vet ikke. Kan jo, han gjorde sine saker bra i den tiden der, og han var en bra fotballspiller, men hva skal jeg si, sporten går videre ennå, og det er like tøft nå, så jeg får prøve å gjøre mitt beste, så skal jeg sjekke om jeg klarer å komme opp på nivå med antall skåringer, hvertfall. Mm. Tor Andreas Gunnarsen, ett liv, ett lag. ett liv, ett lag. Ja, vi får se.